Merk deg dette klokkeslettet. For det ble skrevet historie i Byremohallen da velklingende gjester kom på novemberbesøk. Klokken 11 minutter over 11, den 11. dagen i den 11. måneden i år 2011, ja, da fikk skoleelevene i Byremo og Audnedal hjemmebesøk av et fullt symfoniorkester. Ja, den du er. Der danser Kyrre Teksnes og dirigent Rolf Gupta både tøyset og lærte bort. Dette er å dirigere. Det var i hvert fall fort. Ja. Og dirigent Gupta skapte skumle lyder. Den var en veldig dyp. Og hyggelige. Til glede for blant andre Audendals varaordfører Odd Arne Aukland. Musikken kom tett på de 345 skolebarna fra 1. til 10. klasse i Audnedal. Så mye som 13 000 barn i Vest-Agder hadde med denne dagen fått besøk av Kristiansand Symfoniorkester og turnéen Kilden med det rare i. Dermed ble det diplomer og belønning til representanter for skolene i Konsmo og Byrom. Bare bli stående litt, Anne. Og så er det Ingrid. Ingrid, det er den. Ja. Bare bli stående her. Ja, gutta. Nei, vær stille. Vær stille. Er det noen som har lyst til å dirigere? Har du lyst til å dirigere? Det er dritkult. Kom igjen. Begge to. Bare stå og se på litt. Hei! To, tre, fem.